Elisabeth Gjetøy, og jeg jobber på Lærings- og mestringssenteret her på Korus. Jeg skal snakke ganske kort om hva rom er, og litt om erfaringene våre i Trondheim med å drive rom. Først så skal jeg vise dere en film. Det best mulige helsetjenester. Da kan voksne for barn hjelpe. Vi arrangerer nemlig rom i samarbeid med kommuner og helsetjenester. På rom møtes pårørende, berørte og fagpersoner til et dialogmøte, hvor vi snakker om tema innen rus, psykisk helse, funksjonsnedsettelser eller ungdom i vanskelige livssituasjoner. På disse møtene er det en åpen dialog, hvor alle kan dele erfaringer, refleksjoner og gi støtte. Rom ledes av to fagpersoner med opplæring fra voksne for barn, og tilbudet er gratis. Vi har møte 4 til 5 ganger i halvåret, hvor hvert møte har et eget tema. Med Rom ønsker vi å styrke samarbeidet mellom pårørende, berørte og fagpersoner seg imellom. Rom er en viktig arena for medvirkning på systemnivå, hvor vi øker kunnskapen vår gjennom dialog, sånn at vi sammen skaper et enda bedre tilbud for framtiden. Vil du vite mer om Rom, eller er du interessert i å drive Rom i samarbeid med oss? Ta kontakt med Voksne for barn. Ja, vi på Lærings- og mestringssenteret i Trondheim, vi har drevet rom siden 2010. Og vi synes at det her arbeidet har vært så nyttig og lærerikt at vi har ønsket og brukt mye ressurser på å gjøre det. Vi møter pårørende på en likeverdig arena der vi skal lære av pårørende, og de pårørende lærer av hverandre. Så det er ganske sånn unikt. Vi startet i 2015 opp med Rom med barnet i fokus, som et pilotprosjekt i samarbeid med Voksne for barn. Fordi at vi ønsket å lære mer om situasjonen til resten av familien, fordi at vi så det at det var en gruppe som ofte ble litt glemt. De følte ofte det at de sto alene i avgjørelser, altså de her foreldre som har barn sammen med noen som har en rusutfordring. Og vi følte det at det var et behov der. Vi så også det at voksenperspektivet ble ofte, altså det overkjørte litt, det her barneperspektivet. Og vi ønsket å bidra til å endre praksis på det feltet her. På Rom så kommer foreldre som ofte har daglig omsorg for barna sine. De har barn sammen med noen som har en rusutfordring. Avsluttet forhold er vanlig, og det er foreldre som vi møter som står i utrolig vanskelige situasjoner, der de ofte må ta veldig vanskelige valg, knyttet til samvær, der de ofte får høre fra familievernkontoret for eksempel at de må gjennomføre samvær med den forelderen, altså å sende barnet sitt til den forelderen som har et rusproblem. Mens de på den andre siden får høre av barnevernet at de er ansvarlig for barnets sikkerhet og ivaretagelse og må vurdere om de skal sende barna på samvær. Så det her er ofte tema på de her kveldene vi arrangerer. Taushetsplikten er også vanlig tema, og vanskelig å håndtere både for forelderen og behandlingsapparatet.
erfaringene våre fra det å drive de gruppene her at det viser at samhandling mellom ulike instanser helt avgjørende. Ofte så forteller fagfolk at de har forholdt seg for mye til pasientens sannhet, og ikke nok til familien som helhet. Fagfolk forteller om at de får en annen forståelse for den andre forelderen og hva de står i. Og de får også en unik innsikt i barnets situasjon. Det skal igjen bidra da, til at fagfolk tar det her, de her erfaringene de får gjennom å delta, at de tar det med seg tilbake på arbeidsplassen sin, og at vi sånn kan være med på å endre praksis. Fagfolk de har uttalt at etter å ha vært med, uttalt at de har fått aha-opplevelser, som har ført igjen til praksisendring. Pårørende har fortalt at de ikke hadde greid å stått i den krevende situasjonen de står i, uten å ha den gruppa her å gå til, og møte andre i samme situasjon, og kunne dele råd og erfaringer. Og det er nettopp det her rom er til for, at pårørende skal kunne komme og dele erfaringer, møte andre i samme situasjon, men også at vi som fagfolk skal lære og ta tilbake igjen, sånn at vi bidrar til praksisendring. Ja, det var kort om hva rom er, og hvis dere har noen spørsmål, tenker at dette er interessant, så er det bare å ta kontakt med oss på Lærings- og mestringssenteret. Hvis dere ønsker å starte opp noe sånt selv.